Unnskyld, denne bagasjen for stor? Unnskyld, denne bagasjen for stor? Jeg vet ikke, la oss spørre. Jeg vet ikke, la oss spørre. Hei, denne kofferten for stor? Hei, denne kofferten for stor? Den ser veldig stor ut. Den ser veldig stor ut. Hva maksimumsstørrelsen? Hva maksimumsstørrelsen? Jeg tror det er 80 centimeter. Jeg tror det er 80 centimeter. 80 centimeter, det mye. 80 centimeter, det mye. Vår koffert er 90 centimeter. Vår koffert er 90 centimeter. Det for stor. Vi har et problem. Det for stor. Vi har et problem. Kan vi pakke om? Kan vi pakke om? Ja, vi prøver. God idé. Ja, vi prøver. God idé. Jeg hjelper deg. Jeg hjelper deg. Hvor mye veier kofferten? Hvor mye veier kofferten? Den veier 25 kilo. Den veier 25 kilo. 25? Det for mye. 25? Det for mye. Hva grensen? Hva grensen? Grensen 23 kilo. Grensen 23 kilo. Vi har 2 kilo for mye. Vi har 2 kilo for mye. Vi må ta ut noe. Vi må ta ut noe. Hva tar vi ut? Hva tar vi ut? Kanskje skoene, de tunge. Kanskje skoene, de tunge. Ja, skoene veldig tunge. Ja, skoene veldig tunge. Vi legger dem i håndbagasjen. Vi legger dem i håndbagasjen. God idé. Problemet løst. God idé. Problemet løst. Denne vesken håndbagasje? Denne vesken håndbagasje? Ja, jeg tror det. Ja, jeg tror det. Den veldig stor, syns jeg. Den veldig stor, syns jeg. Den passer under setet, kanskje? Den passer under setet, kanskje? Nei, den for stor til det. Nei, den for stor til det. Hva med bagasjerommet over? Hva med bagasjerommet over? Jeg vet ikke om den passer der. Jeg vet ikke om den passer der. La oss prøve på flyet. La oss prøve på flyet. Hvis den ikke passer, må vi sjekke inn. Hvis den ikke passer, må vi sjekke inn. Det koster penger. Det koster penger. Ja, det dyrt, jeg vet det. Ja, det dyrt, jeg vet det. Neste gang pakker vi mindre. Neste gang pakker vi mindre. De sier vi må betale ekstra. De sier vi må betale ekstra. Hvor mye må vi betale? Hvor mye må vi betale? 500 kroner, det mye. 500 kroner, det mye. 500 kroner for en koffert? 500 kroner for en koffert? Ja, kofferten for tung. Ja, kofferten for tung. Det ikke rettferdig. Det ikke rettferdig. Jeg ikke glad for det. Jeg ikke glad for det. Kan vi snakke med sjefen? Kan vi snakke med sjefen? Vi kan prøve. Vent her. Vi kan prøve. Vent her. Jeg venter. Vær rolig. Jeg venter. Vær rolig. Du rett. Jeg rolig nå. Du rett. Jeg rolig nå. Bra. Snakk pent med dem. Bra. Snakk pent med dem. Bagasjerommet fullt. Bagasjerommet fullt. Det ikke plass? Det ikke plass? Nei, ingen plass. Hva gjør vi?
Nei, ingen plass. Hva gjør vi? Ser du etter et annet rom? Ser du etter et annet rom? Ja, men alle er fulle. Ja, men alle er fulle. Kanskje ved et annet sete? Kanskje ved et annet sete? Det er ikke mitt sete der. Det er ikke mitt sete der. Men kofferten din kan stå der. Men kofferten din kan stå der. Er det lov? Er det lov? Jeg spør flyverten. Jeg spør flyverten. Ja, spør henne. Hun er snill. Ja, spør henne. Hun er snill. Hun sier det er greit. Hun sier det er greit. Jeg glemte vesken ved sikkerhetskontrollen. Jeg glemte vesken ved sikkerhetskontrollen. Å nei, hvilken veske? Å nei, hvilken veske? Den blå vesken med laptopen din. Den blå vesken med laptopen din. Vi må gå tilbake raskt. Vi må gå tilbake raskt. Men vi er sent ute allerede. Men vi er sent ute allerede. Flyet vårt går om en time. Flyet vårt går om en time. En time er ikke mye tid. En time er ikke mye tid. Vi løper, kom. Vi løper, kom. Vent, jeg er ikke ung lenger. Vent, jeg er ikke ung lenger. Du er rask nok, bare løp. Du er rask nok, bare løp. Der er vesken. Den er der fortsatt. Der er vesken. Den er der fortsatt. Bra, nå går vi til gaten. Bra, nå går vi til gaten. Kofferten veier 22 kilo. Kofferten veier 22 kilo. Er det under grensen? Er det under grensen? Ja, grensen er 23. Vi er fine. Ja, grensen er 23. Vi er fine. Bare 1 kilo igjen, det er lite. Bare 1 kilo igjen, det er lite. Jeg er litt nervøs. Jeg er litt nervøs. Hvorfor er du nervøs? Hvorfor er du nervøs? Hva hvis de veier den igjen? Hva hvis de veier den igjen? De veier den ikke igjen, slapp av. De veier den ikke igjen, slapp av. Du er rett. Jeg bekymrer meg for mye. Du er rett. Jeg bekymrer meg for mye. Ja, det gjør du. Alt er bra. Ja, det gjør du. Alt er bra. Takk, du er flink til å roe meg ned. Takk, du er flink til å roe meg ned. Jeg vet det, kom nå. Jeg vet det, kom nå. Hvor mange kilo kan vi ta med? Hvor mange kilo kan vi ta med? 23 kilo per person. 23 kilo per person. Og håndbagasjen? Og håndbagasjen? 7 kilo for håndbagasjen. 7 kilo for håndbagasjen. Da kan vi ha 30 kilo totalt. Da kan vi ha 30 kilo totalt. Ja, det er mye. Hva pakker du? Ja, det er mye. Hva pakker du? Klær, sko og bøker. Klær, sko og bøker. Bøker er tunge. Bøker er tunge. Jeg vet det, men jeg leser mye. Jeg vet det, men jeg leser mye. Ta 1 bok, ikke 3. Ta 1 bok, ikke 3. Greit. 1 bok er nok kanskje. Greit. 1 bok er nok kanskje. Perfekt, da har vi mer plass. Perfekt, da har vi mer plass. Flyselskapet endret reglene. Flyselskapet endret reglene. Hva? Hvilke regler? Hva? Hvilke regler? Grensen er nå 20 kilo, ikke 23. Grensen er nå 20 kilo, ikke 23. Det er 3 kilo mindre.
Det er 3 kilo mindre. Ja, og vi er pakket allerede. Ja, og vi er pakket allerede. Kofferten vår veier 22 kilo. Kofferten vår veier 22 kilo. Det er 2 kilo for mye nå. Det er 2 kilo for mye nå. Vi må pakke ut igjen. Øff. Vi må pakke ut igjen. Øff. Ja, jeg er ikke glad for det. Ja, jeg er ikke glad for det. Jeg heller ikke, men det er greit. Jeg heller ikke, men det er greit. Hva tar vi ut? Hva tar vi ut? De store skoene dine. De store skoene dine. Denne vesken er min håndbagasje. Denne vesken er min håndbagasje. Den ser stor ut. Er den lov? Den ser stor ut. Er den lov? Den er 60 centimeter lang. Den er 60 centimeter lang. Grensen er 55 centimeter. Grensen er 55 centimeter. 5 centimeter for stor? 5 centimeter for stor? Ja, dessverre. Det er reglene. Ja, dessverre. Det er reglene. Kan jeg ikke bare prøve? Kan jeg ikke bare prøve? De måler den ved gaten. De måler den ved gaten. Å, det visste jeg ikke. Å, det visste jeg ikke. Da må du sjekke inn vesken. Da må du sjekke inn vesken. Det er litt irriterende. Det er litt irriterende. Jeg vet det, men regler er regler. Jeg vet det, men regler er regler. Kan jeg ha 2 kofferter? Kan jeg ha 2 kofferter? Ja, men du betaler ekstra. Ja, men du betaler ekstra. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? 300 kroner, tror jeg. 300 kroner, tror jeg. 300? Det er mye penger. 300? Det er mye penger. Er den andre kofferten stor? Er den andre kofferten stor? Nei, den er liten. 15 kilo. Nei, den er liten. 15 kilo. Kanskje du kan pakke alt i én? Kanskje du kan pakke alt i én? Jeg prøver, men det er vanskelig. Jeg prøver, men det er vanskelig. Jeg hjelper deg. Vi gjør det sammen. Jeg hjelper deg. Vi gjør det sammen. Takk, du er flink til å pakke. Takk, du er flink til å pakke. Ja, jeg vet det. Haha. Ja, jeg vet det. Haha. De sier kofferten er oversized. De sier kofferten er oversized. Hva betyr oversized? Hva betyr oversized? Det betyr at den er for stor. Det betyr at den er for stor. Er den mye for stor? Er den mye for stor? Den er 10 centimeter for bred. Den er 10 centimeter for bred. 10 centimeter? Det er ikke mye. 10 centimeter? Det er ikke mye. Men reglene er strenge her. Men reglene er strenge her. Hva skjer nå med kofferten? Hva skjer nå med kofferten? Den går under flyet. Vi betaler ekstra. Den går under flyet. Vi betaler ekstra. Hvor mye betaler vi? Hvor mye betaler vi? 800 kroner. Øff. 800 kroner. Øff. Det er dyrt. Neste gang pakker vi bedre. Det er dyrt. Neste gang pakker vi bedre. Vesken min passer ikke inn. Vesken min passer ikke inn. Prøv å snu den. Prøv å snu den. Jeg prøver, men den er for bred. Jeg prøver, men den er for bred. Er det plass under setet? Er det plass under setet?
Nei, det er en annen veske der. Nei, det er en annen veske der. Spør flyverten om hjelp. Spør flyverten om hjelp. Unnskyld, kan Du hjelpe meg? Unnskyld, kan Du hjelpe meg? Hva sier hun? Hva sier hun? Hun sier vesken er for stor. Hun sier vesken er for stor. Å nei, hva gjør hun med den? Å nei, hva gjør hun med den? Hun sender den ned under flyet. Hun sender den ned under flyet. Greit, da møter vi den ved bagasjebåndet. Greit, da møter vi den ved bagasjebåndet. Kofferten min er ikke her. Kofferten min er ikke her. Er du sikker? Ventet du lenge? Er du sikker? Ventet du lenge? Ja, jeg ventet 30 minutter. Ja, jeg ventet 30 minutter. Alle kofferter er her nå. Alle kofferter er her nå. Men ikke min. Den er borte. Men ikke min. Den er borte. Vi rapporterer det. Kom med meg. Vi rapporterer det. Kom med meg. Hvor er kontoret? Hvor er kontoret? Det er der borte, ved utgangen. Det er der borte, ved utgangen. Hva sier de der? Hva sier de der? De finner kofferten din. Det er jobben deres. De finner kofferten din. Det er jobben deres. Hva har jeg i kofferten? Jeg husker ikke alt. Hva har jeg i kofferten? Jeg husker ikke alt. Klær, sko og den store boken din. Klær, sko og den store boken din. Kofferten er full. Den lukkes ikke. Kofferten er full. Den lukkes ikke. Du har for mye. Du har for mye. Du trenger ikke 5 par sko. Du trenger ikke 5 par sko. Men jeg trenger alle tingene. Men jeg trenger alle tingene. 5 par er ikke mye. 5 par er ikke mye. Jo, det er mye. Ta 2 par. Jo, det er mye. Ta 2 par. 2 par? Bare 2? 2 par? Bare 2? En til å gå i, en til å svømme. En til å gå i, en til å svømme. Greit. 2 par sko. Og skjortene? Greit. 2 par sko. Og skjortene? 5 skjorter er nok for en uke. 5 skjorter er nok for en uke. Du er streng med meg i dag. Du er streng med meg i dag. Noen må det være det. Kofferten lukkes nå. Noen må det være det. Kofferten lukkes nå.